Jeg heter Ståle Mørk og jobber i Høgskolen Kristiania. I vårt arbeid med digital strategi så valgte vi en litt annerledes tilnærming. Vi valgte å fokusere på studenten og kartlegge studentreisen til den kristianske studenten. Studentreisen handler om livslang læring, fra du er interessert i høyere utdanning, helt til du som en 72-åring står som eksamensvakt i våre eksamenslokaler. Tilnærmingen i vårt arbeid var jo da å kartlegge studentreisen ved hjelp av design thinking og tjenestedesign. Vi satte av 10 uker. Vi brukte all data vi hadde fra før, og vi kjørte stunts og workshops med både studenter og ansatte. Det viktigste funnet fra denne kartleggingen var at vi har et stort potensial når det gjelder kommunikasjon og digitale tjenester. Arbeidet med studentreisen førte til en digital tjenesteplattform, nye nettsider og et konsept vi har kalt for Mitt Kristiania, den kristianske studentens digitale univers. En refleksjon fra arbeidet med kartlegging av studentreisen er at ved hjelp av bred involvering i organisasjonen så har vi lykkes med å forankre begrepet studentreise i organisasjonen, og jeg opplever at alle deler av organisasjonen har et forhold til studentreisen. For oss på Høgskolen Kristiania så har arbeidet med studentreisen vært innovasjon i praksis.